Hotel Cæsars Anette Hoff er i gang med andre prosjekter. Gjengangere i Kristiansand, det flotte nye kulturhuset i Kristiansand. Mm-hmm. Der spiller hun sammen med Ingar Helge Gimle. De kommer til oss rett før avreise altså, til Kristiansand. Oh. Så skal jeg bare fortelle at etter pausen så blir det mer. Vi skal blant annet møte Anette Hoff fra Hotel Cæsar og Ingar Helge Gimle. De skal spille en ny versjon av Gjengangere på Kilden i Kristiansand. Men nå står hele Norges Vamp klar på scenen. Nyt det! Det var nyhetene våre. Nå har God Morgen Norge besøk av kjente Cæsar-skuespillere, men det er kanskje ikke Hotel Cæsar det skal dreie seg om nå, Petter. Du har ikke spilt der, du? Nei, jo, jeg har veldig små snakkeroller der. Halvannen replikk, og det var veldig gøy. Ja. Det burde du prøve også. Det skal jeg søren meg prøve. Fin å ha med kjempeløkker, det er jo spennende. Store som volleyballer. Og mose. Og mose. Ah, flotte bilder sender inn, altså. Anette Hoff, hun har reist fra Hotel Cæsar til Kilden i Kristiansand. Der er hun premiereklar nå på torsdag sammen med Ingar Helge Gimle. Der skal de begge rocke Gjengangere i Bjarte Hjelmelands regi. Velkommen begge to. Takk. Ja, reisen fra Juni Anker Hansen til fru Alving i Gjengangere, hvordan er det? Jo, det er jo en lang reise det. Men det er jo som skuespiller så er det gøy å få forskjellige ting å jobbe med da. Og det er jo en helt fantastisk rolle. Som har hele spennende i seg, så håper vi klarer å fylle det. Mm-hmm. Og Pastor Manders, ja. Det er jo da deg, Ingar Helge Gimle. Vi skal ta og se et lite klipp fra prøvene på denne forestillingen. Da jeg hørte Osvald og Regine der inne, da var det akkurat som jeg så Gjengangere for meg. Men jeg tror nesten vi er gjengangere alle sammen, jeg, Manders. Det er ikke bare det vi har arvet fra far og mor, som går igjen i oss. Det er alskens gamle avdøde meninger, alskens gammel avdød tro og slikt noe. Det er ikke levende i oss, men det sitter i oss allikevel, og vi kan ikke bli kvitte. Wow, ja. Flott. Ja, du synes det? Ja, jeg synes Anette er så flott dame, skuespiller. Jeg blir litt satt ut her. Jeg klarer ikke helt å se på det, men ja. I programmet så står det at regissør Bjarte Hjelmeland rocker ved Ibsen. Hva menes med det, Ingar? Ja, for det første så er Osvald er jo rockestjerne, så er det liksom lagt opp til vår tid da, 2012. Ja. Så han legger jo litt sånne ting inn som er litt, hva man kan kalle det, litt... Ja, temaer som de ikke tørte å ta opp den tiden, da, som stykket er skrevet. Han har lagt det litt moderne opp i enkelte situasjoner, særlig det med Osvald og familieliv, hvem som er sammen med hvem, homofili, alt dette her, som han liksom drar til litt på det da. Mm. Ganske spennende, hvor Pastor Manders på en måte får det samme rykket som han fikk på 1800-tallet, men dette er liksom i vår tid, og det er veldig bra gjort da, sånn jeg synes han har klart det veldig bra, Bjarte. Lagt det helt opp til vår tid. Jeg var på Nationaltheatret for ikke alt for lenge siden og så Abigail's Party, hvor de hadde laget en ny versjon av den klassikeren. Og da satt mannen bak det stykket Mike Lee rett ved meg. Nei. Og han så ikke så fornøyd ut. Hva tror dere Ibsen hadde tenkt om å fornye stykket, Anette? Ja, det er jo ikke godt å si, og det er klart at vi tar en sjanse på det. Men jeg tenker at hvis Ibsen skal leve videre, og hvis Ibsen skal tale til unge mennesker i dag, så er det kanskje nødvendig at vi bruker bilder og setter det i en kontekst som er relaterbar da, til vår virkelighet og vår verden. Og vi har jo ikke strøket ut Ibsen, overhovedet ikke, men det er liksom løftet opp med noen nye sånne glimt og bilder og teksten er fornyet slik at den er forståelig, ikke sant? For hvis du leser Ibsen i dag, så skal du være veldig sånn vant til å lese i det språket. Så vi håper jo at dette er sånn at unge mennesker har lyst til å finne ut av hvem var Ibsen, hva skrev han, hvilke historier fortalte han. Jeg må ta opp en ting som jeg synes var veldig interessant. For altså, stykket har premiere på torsdag. Dere skal ned til Kristiansand i dag og spille for publikum for første gang. Og så sier du, Ingar, til meg at nervøsiteten kommer allerede. Og du tenker, hvorfor holder jeg på med dette? Ja. Er det så ille? Ja, du begynner å tenke på hvordan skal jeg klare... Altså, du har hele tiden skjøvet litt fra deg. Plutselig så er dagen nærmer seg. Ja. Så da får du bare sånn 40 000 sommerfugler i maven. Ja, og alt du snakker om er det inne i hodet ditt.
Du kan liksom ikke være helt vanlig. Jeg prøvde i går å ta meg skikkelig sammen og se på TV. Sitter bare og murrer på den. Det er, jeg vet ikke hva det kommer av. Det er liksom den der, du skal akkurat som du skal kaste deg ut for et lite stup. Da. Du våkner ja. Om natten midt I en monolog. Ja. Ikke sant? Det synes jeg har vært litt rart disse dagene, at, at plutselig så jeg liksom... Ja. Så tenker jeg, men herregud, jeg ligger jo I senga, så altså, hva dette for noe? Jeg slapp noe litt av da. Nå må du prøve å sove, ikke sant? Jeg sover, og så går det 3 sekunder, og så det liksom, oi, det var den replikken, og det et helt annet sted I stykket. Så du jobber jo hele tiden. Det kan være ett ord du plutselig ikke husker, ikke sant? Men disse 40 000 sommerfuglene og litt søvnløse netter, det en god ting, eller har dere det ganske vondt akkurat nå? Halvvondt. Ja. Har litt halvvondt, men ikke sånn veldig vondt. Men jeg tror det er, vi skal gjennom et veldig langt løp. Det er et stort stykke, det et veldig snakkestykke på mange måter. Det mye tekst, og den teksten skal du gjøre til din egen. Og du skal kjenne så godt at du liksom kan snu den rundt og bruke den. Ikke sant? Det en forestilling I dag, en annen I morgen. Altså, vi skal kunne vri den og vrenge den, og, sånn, og da må den på en måte ha vært gjennom. Den må ha bodd der på alle mulige nivåer. Da. Sant. Alskens gamle avdøde meninger blir vi ikke kvitt, sier fru Alving. Stykket kom I 1881. Det at gamle meninger tar plassen til nye. Gjelder det I dag også, Ingar, tror du? Ja, absolutt. Mer enn noensinne, tror jeg. Jeg tror at vi, jo mer utrygge vi menneskene blir, jo mer tar vi opp enn å adoptere enn det vi har hatt før. Det synes jeg ser rundt I hele verden nå, dessverre. Så derfor det viktig at vi hele tiden upfront og tørre å stille spørsmålstegn når vi begynner å adoptere ting som vi egentlig hadde kommet forbi. At vi begynner å gå I skyttegraven igjen, og de begynner å posisjonere seg. Så jeg tror det veldig viktig at vi hele tiden har den samtalen om at vi med selvransakelsen, som Ibsen så opptatt av, da. Gå I deg selv, hvilken tanker du har nå om disse andre menneskene. Det dette stykket veldig manders. Man kunne jo egentlig satt en annen titel på gjengangere, og det kunne vært hemmeligheter og løgner. Mm. Ikke sant? Fordi det alt det som vi bærer med oss, det som vi har med oss av gammel dritt, egentlig. Ting vi ikke har gjort opp, relasjoner vi ikke har, mennesker vi ikke har et streit, ordentlig forhold til. Mm. Det kommer og innhenter deg. Hvis du forsaker kjærligheten I livet ditt, så vil du på en eller annen måte bli straffet for det. Hvis ikke du har vært ærlig I forhold til hjertet ditt, da. Mm. Og det handler det stykket veldig mye om, I hvert fall sånn som jeg leser det. Og det. Så når hun snakker om gjenganger, så det på en måte også alt som preger deg, som du liksom har vært lært opp til, og til, ja, men sånn det, den formen det ting ser seg, ikke sant? Og så plutselig må du si, nei, det ikke det for meg. Jeg har et annet forhold til deg, jeg elsker deg. Det det som viktig for meg I mitt liv. Mm. Og så kanskje skjønner du det for sent. Det mener jeg budskapet da. Det altså premiere på torsdag. Det I Kristiansand, og her ser vi bilder av Kilden, Kristiansands nye storstue og stolthet ligger flott til, ser vi. Vi sier tvi-tvi, det har jeg lov å si, ikke det? Tvi-tvi topp, altså. Vi sier bare Tvi-tvi, og god tur. Tusen takk. Finn Wenche. Signia, ja. Men vet du hva, det Kilden, drar, det ser så flott ut. Ja, det var det jeg skulle jeg si. Du har bestemt deg for å gå ned og se gjengangere. Ja. Det er et fantastisk stykke også. Det liksom Ibsens nest beste. Og det sier ikke lite. Og så en litt annen versjon her som så de også fortalte. Så det helt fantastisk. Så nå blir det beste da, for de gjør jo det til det beste selvfølgelig. Det jo sånn de driver. Ja. I to sofaen der. Proffe folk, vet du. Nei, men jeg har sett henne I Ibsen-rolle før. Det helt fantastisk. Ha det bra, vet du. Og han jo også der, så det blir moro. Ja. Kristiansand kan glede seg. Løp og kjøp. Løp og kjøp, ja.